Hver dag fremover leser vi opp juryens 10 utvalgte dikt fra sivilisasjonens aller første diktkonkurranse. Der vinneren kan få dette litografiet som heter Drifting av Odd Nardrum. Her kommer det tredje av 4 dikt på delt 6. plass. Han bor der inne i dalen, en skrukkete, gammel mann. Så langt fra allfarvei som noen komme kan. Han sitter der alene, i pakt med natur og dyr. En kompleks natur og verden mot en salig, enkel fyr. De få som han treffer, spør han om han føler på ensomhet. Nei, dette har jeg valgt helt selv. Jeg kjenner en selvsomhet. Diktet heter Selvsomhet og er skrevet av Jo Kjærem. Gratulerer, Kjærem, for å ha vært en av de 10 utvalgte i diktkonkurransen. Ditt dikt vil bli publisert på sivilisasjonen.no, og i tillegg til det så kan du få med deg førsteutgaven av vårt magasin Sivilisasjonen. Gratulerer!